Hei sann, mitt navn Espen Faugstad, og i denne videoen her så skal vi se litt på hvordan vi kan arbeide med fargene våre ved hjelp av panelet som heter HSL Color. Og black and white, men det skal ikke vi gjøre i denne videoen her, det blir i neste video. Så det finner du her borte. For å åpne det så trykker jeg på denne knappen her. Og her har du Hue og Saturation. De fungerer på litt forskjellig måte. Saturation lar deg øke intensiteten til en farge, altså gjør han sterkere eller svakere, la meg illustrere. Blå, sterkere, eller blå, svakere, helt til han blir svart-hvit. Så det det Saturation gjør. Hue fungerer på en litt annen måte. Den lar deg forandre fargen. Altså, la meg forandre blå. Da forandrer jeg blå til purple, som er under, eller til aqua, som er over. Forandrer jeg den mot venstre, så forandrer jeg den til magenta, men det er ikke så mye rød i dette bildet her. Drar jeg den mot høyre, så gjør jeg den om til oransje, men som sagt, det er ikke så mye rød i den her. Ok, så dette bildet her, la oss arbeide litt med det. Hvis jeg skulle jobbet med fargen her, så kunne jeg for eksempel tenkt litt over hva har jeg lyst å skape her. Jo, jeg har lyst til å skape et bilde som er veldig, som har veldig klare, fine farger. Og da begynner jeg å gjøre sånn som dette her. Da ser jeg, ok, det er veldig lite rød i dette bildet. Oransje. Ja, det er litt oransje i disse områdene her. Jeg øker den en god del. Gul, jeg vil tippe det mye gul. Ja, det er det. Og hvis jeg øker den for mye, så ser bildet litt falskt ut. Så det må vi prøve å unngå. Jeg øker den opp til, jeg tror 30 passer bra. Grønn. Ikke så mye grønn faktisk. Tar han opp til ja, rundt 30 den også. Og så har du aqua. Det ser ikke ut som det er noen deler av dette bildet som blir påvirket av den spaken. Blå vet jo vi er en god del. Skal vi se. Jeg kan ikke øke den for mye, for da får vi dette resultatet. Ikke spesielt fint. Ja, noe rundt der. Purple. Eller magenta. Ok. La oss se på før og etter. Jeg trykker Ctrl, Alt, Shift, pil opp. Det var før, og det etter. Ok, så jeg liker retningen dette tar. La oss bevege oss over til Q. Hvis det noen farger her vi ikke liker, for eksempel hvis vi ikke hadde vært helt fornøyd med blå, så kunne vi tilpasset den. Jeg kunne for eksempel dra den litt grann mot høyre for å få en litt dypere blåfarge. Litt på vei til purple, så må jeg være litt forsiktig der. Ok, la oss se på rød. Nei, oransje. Jeg gjør den litt mer rødlig. Gul, skal vi se, ørlite grann mer grønn. Og den grønne, skal vi se, ørlite grann mot aqua. Det synes jeg var litt stilig. Jeg ser ikke for mye, da får vi et litt rart resultat. Så vil jeg ikke gjøre det grønne for gult. Da begynner vi nærme oss at vi får litt sånn høstpreg. Noe sånn, sånn som dette ser bra ut. Aqua, nei. Hva er det denne blå fargen da? Sånn. Lilla, skal vi se. Ja, det er en del oppi toppen her, som du ser. Og den drar jeg da mot blå. Ok, så det var greit å oppdage. Her oppe er det en del lilla farger. Men drar den mot venstre, så gjør vi de lilla fargene litt mer i retning mot blå. Og det ser mye penere ut. Og så har vi magenta. Ikke mye jeg kan gjøre der. Og bare for å avslutte denne videoen her, så vil jeg da gå til Lens Correction, og da trykke et Enable her, for å fjerne vignett. Ok, før og etter. Samtidig som vi også fjerner med dette her perspektivet. Ok, så la oss nå se på før og etter. Før, etter, det var den, ja. Og fargene. Ok, så vi har gjort dette bildet her. Det er et veldig fint bilde, men vi har gjort det enda litt bedre. Og det er slutten på denne videoen her. Mitt navn er Espen Faugstad, og på vegne av utdannet.no og foto.no så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.